Da er vi heldige å ha med oss Markus Thorberg her i ja, Tvørøyri, eller hva heter det? Ja, du kan si Vistora, Trondsveie, der, ja, vi kan si Tvørøyri. Ja, du begynner å få den færøyske uttalen, hører du? Ja, man merker det at jeg har begynt å legge om litt, så når jeg kommer hjem til Norge så får jeg, ja, jeg får tilbakemeldinger på det. At det blir litt færøysk og kanskje også litt dansk. Ja, det er ingen aning hvorfor, men det er vel en del av blandenaviske. Og dere er akkurat ferdig med derby mot erkefienden FC Syderøy. En veldig spesiell kamp. Det er jo bare ett år siden. Det var veldig stor forskjell på lagene. Syderøy spilte på nivå 3, dere var på nivå 1. Og nå spiller dere sammen. Hvordan er det? Nei, altså, man merker, altså det bor jo 4000 på øya, og det her er de to største lagene. Så man merker at det er veldig rivalitet, og at det er litt ekstra spenning mellom lagene, mellom trenere, mellom folk, og at det har blitt litt, enda litt ekstra nå som vi er i samme divisjon. De føler vel at TB har vært på tronen en stund nå, og de har lyst til å ta over, hente et par av våre eldre spillere før sesongen, og følte at de var i rute for det, og nå slo vi de i cupen, men de har startet litt bedre enn oss i sesongen nå, men ja. Det betyr litt ekstra, man merker det for alle folk rundt også, så det er veldig gøy å spille i matchene. Og det ble en veldig dramatisk match i dag, dere lå under 2-0 når vi gikk inn i overtiden i andre omgang. Ja, altså, vi har jo snakket mye da om at vi skal vise mentalitet uansett hvordan det går, og det lugget litt i dag. Så å få med seg et poeng, og altså, det var fantastisk. Og ja, altså, fantastisk fans nå i dag, som framprovoserer et rødt kort, som jeg mener er rødt, men som dommeren ga gult først, så ja, æren i behold, og en seier og en uavgjort på de to første derbya, så er det to til også, så det blir spennende. Ja, for man merker på tribunen her at den kampen her, den betyr noe ekstra. Altså, folk har snakket om det lenge, og man merker, altså, vi har jo spilt noen kamper før, og vi har hatt en utfordring med å score mål. Spilt 0-0 de to matchene før de to treningskampene her. Og da er det liksom, kommer det en del tilbakemelding fra folk, fordi man liker jo å mene, og det er jo små forhold om at vi skårer ikke nok mål. Men en gang vi slo det i cupen på onsdag, så var alt fantastisk. Så det snur fort. Ja, og Syderøy er ikke noe dårlig lag. Jeg synes de imponerte meg faktisk i dag, og hadde egentlig... Det hadde ikke vært ufortjent om de dro i land 3 poeng i dag. Nei, jeg synes... altså, de er flere gode spillere, og et par utenlandske som er fine, og 3 stykker som også har spilt masse kamper på øverste nivå. Så det var... vi var best i første kampen, og hvis det skulle vært en vinner i dag, så hadde det vært dem. Så vi er veldig... eller, med tanke på hvordan kampen var... så er vi fornøyde med resultatet der. Og dere er jo nå på nivå 2 i Færøyene. Det som er veldig spesielt der er at det er jo kun 4 lag som kan, som opprykket står mellom. Det betyr at 2 av de skal opp og 2 av de skal bli, og sånn sett så var det ekstremt viktig å ikke tape i dag. Ja, da hadde det blitt en stor luke. Så vi har selvfølgelig ambisjoner om å rykke opp, men vi har også ambisjoner om å få fram de unge spillerne. Så om vi trenger et år ekstra også, så tar vi det, men ja, jeg legger ikke skjul på at vi har et stort ønske om å rykke opp, det har vi. Så. For nå har vi TB, vi har FC Syderøy, vi har Sandur, og så har vi AB, fra Torshavn, og sånn som det ser ut nå, så er det ganske jevnt mellom dere 4. Ja, altså nå har vi spilt mot alle 4, og jeg vil si at... vi står relativt likt også. Jeg føler at vi var best når vi tappet mot AB. Beinhold Fjers var jevnt, altså Sandøy. Og i dag så var Syderøy bedre kanskje enn oss, men vi var bedre enn de forrige. Så, altså man står jevnt, og altså, jeg tror det kan gå helt inn. Og så er det også en del andre lag som er på samme nivå som oss, så man liksom... altså, man vinner og taper poeng hele tiden. Alle de 8 beste lagene kan egentlig slå hverandre. Så det gjør det ekstra spennende. Ja, for toppdivisjonen, de har jo andre lagene sine i avdelingen deres. Og det er ikke noe kasteball de heller. Nei, det er ikke det. Så ja, vi har jo spilt mot noen andre lager som har masse fine spillere. Og det er jo litt som i Norge også, at det er ikke så mye regler på hvor mange man kan ta med. Så man møter ofte sterke andre lag. Så... men det gjør det ekstra spennende også. Altså, ja, og der spiller alle talentene i Færøys fotball også. Ja, så vi føler jo
at på sikt så har vi ambisjoner om at vi skal hevde oss i B3 når den tid kommer. Og da må vi også være nødt til å slå de andre lagene. Og hvis vi ikke er gode nok til å slå de andre lagene, så er vi ikke klare for øverste nivå heller. Så det er litt mindsetet vårt. Så ja, går inn for å slå dem, men hvis man ikke gjør det, så må man bare jobbe hardere. Kan du fortelle litt om rollen din i klubben? Ja, altså jeg har kanskje egentlig litt utadert rollen spillende trener. Så ja, jeg var jo her som spiller i fjor og hadde ansvar for ungdomsavdelingen. Hadde lyst på et eventyr. Det er litt sånn, spiller i norsk, andre i tredje divisjon, og så har man hørt om folk som har reist ut, og man følte at det er spennende med noe nytt. Så rykket vi ned i fjor, og jeg følte jo på en måte at nivået mitt var øverst nivå. Spørte meg om å være trener, og jeg tenkte, nei, jeg synes det er for gøy å spille fotball. Så sa de hva med spillende trener, og da tenkte jeg, ok, altså alle sier at det er en vanskelig og veldig utfordrende oppgave i seg selv, og det er det jo, det merker man jo, men jeg tenkte at det er en utfordring, og det har vært veldig gøy så langt. Og jeg har fine folk på benken, og Gitle Rolandsson Sørensen, som har spilt i Brann Odd, han er jo min høyre hånd, så vi tilbærer en oppbyggingsfase, og å få være med på det er veldig gøy, selv om det også blir veldig mange arbeidstimer. Ja, det blir vel sånn som fotball døgnet rundt. Ja, jeg føler jeg har mistet litt dybde etter at jeg flyttet til Færøyene. At det blir bare fotball hele tiden, så kom hjem og analysere kamper, og også analysere yngre lag, og organisere ungdomstreninger, og håper at man etter hvert kan skape en enda sterkere organisasjon. Da. Men akkurat nå i startfasen blir det mye på meg og Gittle, og de andre i styret som er få, men veldig flinke. Hva vil du si er største forskjellen på norsk og færøysk fotball da? Jeg synes at man spiller mer fysisk her, det synes jeg. Så selv om egentlig de kampene her burde egentlig vært litt hardere, kanskje. Men i utgangspunktet så vil jeg si det, man spiller mer fysisk. Man må lære seg å spille med vinden. Altså, det merker man nå. Spesielt her på Vistora. Ja, ja. Så man merker det at liksom, det å liksom beregne høye baller og alle de tingene, altså det er en helt annen idrett enn i Norge. I hvert fall i Hallingdal der jeg kom fra, der det ikke er noe vind. Så det måtte jeg tilvende meg, og det har jeg ikke helt klart heller. Men, altså jeg slo døde baller i Norge, og her klarer jeg ikke i det hele tatt. Så det må jobbes. Så man spiller litt mer fysisk her. Ofte veldig god innsats. Og så ja, vil jeg si at det er mer altså, teknisk type fotball. Altså, i Norge. Man har ofte, i hvert fall for å lage vårt, så et lag på samme nivå som oss, vil jeg si, er bedre tekniske ferdigheter i Norge enn her. Så hvilken nivå, sånn sammenlignet med Norge, vil du si TB holder akkurat nå? Akkurat nå, topp fjerde, nedbund tredje, kanskje, noe sånt. Men vi har et par gode spillere som er ute med skade, så kanskje vi kan klare å løfte oss da. Jeg har jo ambisjon om at i hvert fall skal være et topp tredje divisjonslag. Ja, kanskje tredje, jeg vet. Det er så vanskelig å si. Jeg har ingen aning. Men jeg deler jo oppfatningen din av det at jeg synes lista ligger litt høyere på dommerne her enn hjemme. Det gås til i taklingen her innmellom. Ja, altså det måtte man lære seg tidlig, at man måtte spille hardt, og det å falle lett og sånn, du får ikke mye da, det gjør man ikke. Så nei, så veldig fysisk fotball. For meg så går det fint, altså jeg er ikke et fysisk monster, men jeg kan i hvert fall tråkke det litt i duellspillet. Jeg var oppe og så på Royn, spilt tidligere i dag. Der gikk det for seg, men de dro i landet 2-1-seier. Ja, altså den banen gjør det vel ikke noe lettere heller, i hvert fall ikke i dag. Jeg var der tidligere i dag, og det begynte å bli gjørmete da. Så, ja. Men ja, altså de vant, ja. Det visste jeg ikke. Det er imponerende. Ja, de fikk kjørt seg da. Det var ryggen mot veggen i 90 minutter, men de kontra en 2-mål. Ja, ja. Nei, det er jo en del av charmen det også. Det er ekstremt mange som spiller fotball her også. Altså, i bygda vår, eller Tørøyre, så bor det 1800. Og vi har vel, på første og andre laget, så har vi vel, altså noen dager så kan det være 50 seniorspillere som spiller samtidig. Mm. Så det er ganske ekstreme tall, synes jeg. Ja, for fotball er enormt på Færøyene, og unge som vil opp og fram, de trener mye og seriøst. Ja, altså man legger mange timer. Så lenge det ikke er for dårlig vær, så er man ute på banen og spiller. Så de som er her er veldig seriøse, og jeg tror også det er liksom en fordel at alle klubbene har egentlig
en ungdomstrener som også følger opp ungdomsavdelingen på en litt annen måte enn man gjør i Norge. Og så er det jo færre også, så de er kanskje også litt flinkere til liksom på en måte få fram enerne, fordi det er jo veldig små klubber i utgangspunktet. Så ja, så det er flere gode fotballspillere, spesielt med tanke på hvor mange som bor her. Og siden det blir så lite som det der, så hiver de ofte inn på unge gutter sammen med de voksne tidlig. Ja, men de har litt streng regel. Vi har egentlig en 15-åring i klubben som er veldig god, synes jeg, veldig dyktig, og han spilte masse for oss, men han får ikke lov til å spille før han er 16. Så de slipper til litt senere faktisk, ja. Men jeg tror det kanskje er litt mer med tanke på de litt mindre gode lagene, egentlig sånn som også akkurat nå, at man da skal spille med eldre, urutinerte spillere og bruke det på andre og tredje lag da. Men vi kastet han inn i treningskamp mot KI og HB i preseason, og også mot Nordsjøvester, og der skårte han alle målgivende. Så å få han til høsten blir som en ny signering, selv om han bare er 16 år. Så de må opp og fram. Vi spiller med flere 16, 17, 18-åringer i dag også. Så det er bare listen av klubben har valgt å legge seg på, og det synes jeg er veldig kult. Nydelig. Da tror jeg vi sier tusen takk til Markus, og så lykke til med sesongen. Takk for det. Får vi se om det blir bedre i neste år. Ja, det hadde vært gøy.